Hei folkens, velkommen til mine fiskeflur og Bluesman-caven igjen. I går så bandt vi en standard palomino-mygg. Veldig effektivt mønster. I dag skal vi binde en variant av. Vi skal putte inn litt påfugl i thorax. Vi skal inn CDC som flottør. Og den har jeg glemt jeg tar fram. Hackle. Palmerhackle. Dette er da den som heter Herbert Brow Bronze Cape Dunn Grizzly. Den originalen er vel med vanlig standard grizzly, men den mørke her er veldig fin. Samme kroken som i går. Den Superdrite Arex. Alt annet funker, bare det er litt kurva. Svarte mikrosjenilla. Vanyard. Og som vist CDC. Bruker 2-3 CDC-fjær. Denne her er litt gammel, så jeg håper det går. Jeg binder en del fluer nå, og det ryker tvert av. Så vi får bare satse på at det går. Bindetråden. En eller annen svart bindetråd duger. Vi binder den i mest 16 og 18, også 20. Jeg sitter jo bindet opp nå en hel hervarum. Det som er litt kult med denne flua her, at den, hvis den kløpper av halen, så blir det en Griffiths-knett og flottørn, så er det jo en helt Griffiths-knett. Han kan kløppes under for å ligge mer djupt i vannfilmen. Han kan også kløppes som superpuppen over og under. Det han antageligvis imiterer mest er det akkurat det puppa bryter av seg skalet og forbeina opp i vannfilmen. Så rumpa eller skalet henger ned. Så det er vel sikkert det han imiterer, men det var en fin blindfiskeflue. På skaven på våren eller sommeren, når det er litt krus på vannet, så synes den har gått og er effektiv blindfiskeflue. Så vi skal gi det et forsøk. Nå skal vi se hvordan det går. Så ses vi gjennom få strakser. Ok, folkens, da setter vi i gang. Jeg har samme krok som forrige. 16-krok. 16-krok Arex Superdry. FW524. Den synes jeg er veldig fin til sånne fluer, sånn klinkhammer. Starter fremme. Fester. Sånn. Så skal jeg feste inn 2-3 CDC-fjære. Jeg ser hva jeg finner her i boksen. Jeg tar... Jeg tror det holder lenge med 2. Sånn. 2 CDC-fjær. Legger dem mot hverandre. Få riktig lengde. Der omtrent. Bytte grep. Jeg vil ha dem omtrent så lange. Jeg vil ha litt lengde på dem så jeg ser den. Se flua godt. Sånn. Der. Surrer foran noen drag. Der. Sånn. Kløpper skråt. Der. Ta vare på avkappet som vanlig. Går vi bare fram hit. Vi skal feste inn rumpa som likt, sånn som den forrige. Da tar vi frem. Det er bare fælt. Enden er borte. Klapper jeg litt rumpe. Så tar vi lighteren. Bare forsiktig innat. Sånn. Det er nok. Fester den inn der omtrent. Sånn. Dit, det passer. Off med den. Så leds. Og så er det hekle. Da vet vi fingeren og får den opp av bordet. Her. Da den litt mørkere grislin. Tar vi av litt ben her. Sånn, fester inn.
Der. Sånn. Og så er det... Blabam. Finn et fiber som er passet her. Denne her er så gammel at han anvert fiber ryker. Så vi satser på at det går greit. Nå sitter jeg bindt opp noen fluer, og det har vært fryktelig mye som har ryket. Sånn. Jeg tar av litt på denne. Sånn. Inn der. Så frem. En tur der. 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 Og der. Fester. Går. En, to. Tup, tup, tup. Over. Napper av. Sånn. Da sitter den. Og så går vi. En turn. To turn. Tre turn. That's it. Låser. Så går jeg mellom kroppen en gang til. Litt hardere. Dette sitter som pokker. Sånn. Går jeg frem. Der. Sånn. Som sist. Det som er kult med denne flua er at det er egentlig tre fluer i en flue. Vi har palmito. Mist. Oi. Sånn ja, Tommy. Rører det ordentlig nå. Sånn. Palmito mygg. Griffiths gnat. Sånn multiflur, det liker vi. Den sitter. Denne kan vi velge å kløppe hekle. Både over og under. Så er det plutselig helt annen flue. Sånn. Så napper vi hekle. Sånn. Her. Denne skal være litt sånn pjuskete. Dette er jo fasen akkurat hvor den henger og begynner å trekke seg ut av skalet. Farbeina kanskje opp av vannfilmen, rumpa nedi. Det er stadig der. Vi kan kløppe den under og over. Vi kan kløppe av halen uten at vi kløpper under og over. Så har vi jo Griffiths gnat med en liten dusk, flottør. Allsidig flue, fisker veldig godt i de fleste situasjoner med mygg. Fin blindfiskeflue på skaven når det er litt bris på vannet. Veldig effektiv liten sak. Og da er det bare å takke for at dere følger meg, og del gjerne med venner og bekjente. Så får dere ha en fin dag, så ses vi plutselig igjen. Takk for meg.